Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny Junkyard Hall. I dag sitter vi på lillesøstra til Birte sitt rom. Ja, Madeleine og jeg er egentlig på middagsselskap her, men vi tenkte at nå... Nå har vi sjanse til å filme Junkyard Hall siden vi først er sammen, da. Og vi har ikke med noe studiolys, så det er derfor, derfor lyset er som det er. Ja, og jeg er også ganske syk, så jeg snakker så rart. Så da har vi... disclaimer, alt som trenger å snakkes om. Under i beskrivelsen av videoen så finner du linker til alle produktene som vi viser i den videoen her. Ja, skal vi bare sette i gang? Ja. Det er så rart av publikum. Det første jeg har kjøpt, eller det jeg kanskje er mest fornøyd med, det er den buksa her. Den er fra Levi's. Er det som man sier det, du som jobber på jeansbutikk? Noen sier Levi's, andre sier Levi's, så det er litt forskjellig da. Ja, ok, ja. Men den har i hvert fall hull på kneet her sånn, og så er det en rib cage, så den er veldig høyt liv, men veldig behagelig og veldig fin. Veldig kul bukse. Takk. Jeg tenkte at nå skal jeg være fornuftig og kjøpe litt baseprodukter, for jeg har nesten ingen bare hvite t-skjorter eller bare svarte. Så da kjøpte jeg en helt hvit Nike t-skjorte, som passer til alt. Og så kjøpte jeg også en svart som jeg har på meg nå. Men det er kjekt. Det er alltid så deilig å liksom ha noe man alltid kan slenge på seg, som alltid passer til noe. Ja, men jeg ble skikkelig overrasket når jeg så den ordren din, for jeg tror ikke du har farge på noen ting som du har bestilt. Nei, nei. Ja, da har jeg også kjøpt to telter, som jeg likte med fargerike da. Den ene, og synes jeg var veldig morsom, fordi den er gul, og så står det butter på den. Åh, jeg hadde så lyst på den! Ja, så jeg bare, jeg bare synes den er litt ironisk og morsom da. At den ser ut som smør, og så står det smør på den. Ser man at det står smør på den? Så da kan det være lyser også. Fortal den neste gang. Den var så fin, ja, jeg må ta den neste gang. Det var veldig mange andre fine farger også. Ja, jeg så det. Ja. Og denne her er også veldig kul. Den ser ut som en litt sånn gammeldags maleri med epler. Ja. Og så er den fra et merke som heter Poetic Collective. Du har den etter genser derfra? Ja. Og du kjøpte, ja. Ja, så den var også veldig kul. Jeg trenger jo ikke flere t-skjorter, nå må jeg faktisk slutte. Ja, det er det siste samarbeidet på Junkyard hvor du kjøper t-skjorter. Fordi det har gått over styret faktisk. Ja, jeg vet. Jeg kan ikke love det, men ja. Jeg skal prøve. Jeg prøvde at jeg kunne noen gang også. Det gikk ikke så bra. Nei, det gjorde ikke det. Ja. Det neste jeg skal vise, det har jeg ikke her, men det er et par sko fra New Balance, er det ikke det? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke jeg helt, men det er New Balance, men det er sånn... De er egentlig litt sånn stygge. Det ser ut som en pappa som skal i gymsalen og på fotballtrening med vennene sine. Og så går han sånn joggebuks og de skoene der da. Men jeg synes bare de er veldig kule. Og hvis man bruker det til en ribcage og får buksa litt sånn over joggeskoen, da blir det veldig fett da. Ja. Ja, så blir det veldig fett, ja. Var det bra? Hvor er det? Jeg bare tenkte jeg skulle la dere følge. Ja, vi har publikum i dag. De er blå og rød og egentlig litt sånn forskjellige farger. Men ja, jeg synes de spicer opp antrekk da. Ja, jeg synes du hadde farger på dem. Ja, det er farger på dem. Jeg har også kjøpt tre spenner fra, jeg husker ikke helt hva det merket het, men det var veldig mye søtt derfra. Det er to stykker som er sånn... hva slags mønster er det? Nei, jeg vet ikke. Men de er veldig fine i hvert fall, så kan jeg ha en på hver side. Og så er det også en til som gir meg litt sånn blomster-vibes. Ja, den er veldig søt. Den blir fin å bruke på våren. Litt sånn gul og lilla og sånn. Ja, og jeg kjøpte også en spenne. Du kan sette inn bilder av den her. Ja, den ligner vel litt på den. Den ligner veldig på den, ja. Jeg har fått min første Nuno-veske. Og det jeg likte så godt med den her er at den er litt sånn spesiell, for den har den kjettinga her, eller hva man skal si. Det synes jeg er veldig kult, i tillegg til at det henger en sånn, man kan sette på en sånn hengelås. Nå har jeg tatt den her oppi her da. Men det synes jeg også er veldig, veldig kult at den liksom kan henge på her. Eller jeg tror man kan låse veska si, og det er veldig kjekt hvis man skal på fest eller noe sånt. Det er egentlig der vi har kjøpt den, fordi det er så kjekt med noen små svarte vesker når man skal ut. Eller bare til, ja, ut generelt da, sånn. Shopper eller et eller annet. Den er veldig sånn PC-veske-materiale. Ja, jeg trodde egentlig at det skulle være et annet materiale, men jeg synes egentlig det er litt kult. Så veldig fornøyd med Luno-veska min. Veldig kul. Jeg har kjøpt litt sånn plagg som jeg aldri trodde jeg skulle kjøpe, og det er en gull jumpsuit. Men jeg liker den samtidig veldig godt.
Når er det du skal bruke den på bursdagen? For eksempel. Jeg vet ikke, men... Eller sånn nyttårsaften, tror jeg man kan bruke det. Spesielt da, fordi den er litt, ja, den er litt glitrete. Og... jo, lang. Og... Ja, den er egentlig ikke noe spesielt med formen på den. Det er bare at den er i gullmønster, og så kan man knyte rundt med et belte sånn. Ja, den er veldig fin. Ja, den var det eneste her at den er litt stor i størrelsen. Ja, og den er ekstra små. Dette er en ekstra små. Jeg har også hatt den sånn, og jeg har i små, den er stor. Ja, den er kjempestor, men jeg kunne ikke tatt noe mindre da, så ja. Det får jeg bare få til å funke. Men ja, veldig fornøyd med den. Jeg håper jeg finner noen anledning til å bruke den. Det siste jeg skal vise dere i dag er en Sweet Skateboards, eller Sweet Skittables, som vi pleier å si, t-skjorte. Nå er jeg heller ikke her i dag, men... Du er litt tidlig ut av i dag. Vi setter inn... det er ikke alt man kan huske på her i verden. Men jeg setter i hvert fall inn et bilde av den, og den er også litt sånn oversized, sånn som egentlig begge Nike-t-skjortene mine var. Men jeg har blitt veldig into det i det siste. Jeg liker litt mer sånn oversized t-skjorter og stappet det ned i buksa og sånn, ja. Nå må du si hva mammaen din sa til deg. Ja, hun sa jeg har også klippt meg, det har jeg jo ikke sagt til dere. Men jo, jeg har klippt meg, som dere sikkert ser. Og jeg synes egentlig det er skikkelig kort, det er skikkelig uvant. Men jo, i sted så sa mamma, for da gikk jeg med sånn lue og sånn skjortejakke. Og en sånn ribcage som Birte viste, så det er litt sånn baggy bukser liksom. Og da sa hun sånn... Ja, Madlen, du som var så feminin før, nå ser du ut som en gutt. Ja, så det var litt sånn, ja. Det var litt unrost. Ja. Jeg har bare en ting igjen, som er litt kjedelig. Det er bare en svart turtleneck. Men den er veldig deilig i stoffet, jeg må kjenne på faktisk. Ja, fra Urban Classics. Ja, det er den, ja. Så den, jeg bare trengte en sånn til å bare ha en t-skjorte, eller bare, ja, en genser. Veldig kjekt å ha lag på lag antrekk. Det var alt jeg hadde. Det var alt jeg også hadde. Ja. Så det var egentlig alt for denne videoen her også. Ja. Kommenter under hva du liker, og husk også at du kan trykke på linker på alt vi har kjøpt. Jep. Husk også å abonner på kanalen vår, det setter vi skikkelig stor pris på. Og husk også å kjøpe boka vår, som vi nettopp har gitt ut. Linker til den under også, egentlig. Ja. Ja, vi ses i neste video. Det gjør vi. Ha det. Ha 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 ha